Sånn, da skal vi gå og se. Nå har det regnet sinnssykt mye. Det har tordnet litt, Anne. Nå lettere, men det ligger i tåke. Altså, det er dis i elva her. Det er litt sånn trollsk. Så elva er vel relativt bra størrelse på nå. Den går veldig rolig. Så vi går ned her. Så får vi se. Så er det da, hvilke valg gjør vi? Da er det bare opp med flueboksen, og så prøve å finne riktig flue. Så, tørr eller våt? Vi får se. Jeg tror jeg skal velge noen av disse her. Superpuppa. Sånn, da har vi satt på superpuppa. Da er det den vi prøver på nå. Når det kommer en god del mygg nå, så er det kanskje på tide av meg å komme ut i elva. Der er det mindre mygg. Så, som du ser, så er det en stein her ute. Og det er bort dit jeg skal prøve å lure flua, for å se om det står noe der. Så det satser vi på. Ja, da skal vi få flytte oss litt videre nedover elva. Det var ikke noe å få der jeg var nå. Ikke noe vak. Og jeg fisket da med nymfe. Slik at jeg havnet litt under vannskorpa, men ingenting. Jeg hadde én som beit på litt ramme. Veldig vanskelig å se for dere her nå, men det er bever som svømmer der borte. Thank you.